Inne på politihuset i Ski går operasjonsleder Karianne inn til etterforsker og jurist for å fortelle om den alvorlige saken om den stjålne nissesekken. Hei, alle sammen. Nå havner på gang, så må dere forberede dere. Ok, hva har skjedd? Det julenissesekk stjelt fra Drøbak. Jeg tenker at hvis ikke vi oppklarer det her, så står jula på spill. Nå får vi sette i gang, da. Det står i systemet at den magiske nissesekken er stjålet fra Julius i Drøbak, og hun har funnet spor etter en ukjent gjerningsmann som har vært på rømmen i bil. Uff, dette kan bli krevende. Karianne, kan ikke du sørge for at patrullen tar avhør av miljøet på stedet, nå som det er ferskt? Jo, selvfølgelig. Ja, veldig bra. Jeg kan du huske på at de må sperre av stedet i tilfelle en aktør blir krimteknisk? Mm. Veldig bra. Da knekker vi i gang. Bendik, kan du fikse 3 kopper med kaffe? Store, helst.